velkommen til nok en episode av Filmjunkia. Vi driver fremdeles og holder på med våre norske undergrunnskultfilmperler i dag. Og ja, det litt av en perle vi har i dag, eller hva, Ivar? Oh yes, her en skikkelig østers, ass. Nei, vi har rett og slett sett filmen Varden. Dette jo en Babuchets skrekkfilm av godeste Petter Askunes, heter han. Ja, nei, første gang jeg hørte om han var på norske skrekkfilmforumet, hvor Petter Askunes drev og promoterte filmen da. Og, altså, etter jeg hadde sett traileren, jeg måtte bare se han, altså, for det her, altså, utifra traileren så virker jo skuespillet til å være Lasse og Geir-nivå. Vi visste vi ikke har sett traileren, sjekk ut traileren. Bare se traileren, liksom. Du skjønner hva jeg mener, liksom. Altså, Ivar, si hva det her handler om. Handlinga sentrerer rundt en stein! En stein? En stein! Som kommer fra en varden. Men altså, første scenen vi ble presentert for jo en prest med skikkelig Beatles-sveis og... Altså, sorry altså, men det ser bare ut som de har brukt en kompis til å spille en prest. Altså, det ikke overbevisende i det hele tatt, men la oss forklare historien her. Altså, det en prest som har offret en baby til Satan oppe ved en varde på et fjell. Og så har han tatt denne steinen, lagt den på plass, og ja, 40 år senere, hva skjer da? 40 år senere så er det rett og slett en fyr som reiser opp på fjellet på hytta si, for å komme over dama. Ja, det er der han ute i naturen tar seg en pils, og så wow, han ser en varde liksom. En ser en varde, og hva er det du gjør når du ser en varde? Da går du selvsagt opp til varden. Så begynner du å undersøke den varden, for den mystisk, rett og slett. Ja, ja, det veldig det mystisk. Og du plukker opp steinen. Den nærmeste steinen, og så det som skjer, Tore får flashbacks av det denne presten har gjort. Og det fucker han opp, tydeligvis. Og Tore, han har to kompiser som vi blir introdusert for i neste scene. Mikkel, jeg tror den festen her kommer til å bli dritbra. Det er sykt bra at foreldrene dine er borte den helgen her, altså. Hvem øl skal du ha? Jeg vet ikke, ass. Du må minst to sixpack hver, i hvert fall. Sånn at vi blir skikkelig drita. Emil og Mikkel. Emil og Mikkel, ja. Spilt av Kjetil By Jensen og Martin Skarpsno. Men du har en ene som er bare pissed off totalt hele tiden. Jeg tror han sier faen i så å si hver eneste replikk. Faen, faen, faen. Faen, det er ikke faen. Faen, faen, det er spist brød. Og så er det da Mikkel som er den her litt mindre forsiktige... Hei, er det ikke Tore som kommer der da? For det som skjer er at Tore kommer tilbake igjen fra fjellet, og han er helt satt ut. Og han mener han har drept en baby. Jeg tror jeg drept en baby. Og da blir plutselig da Emil, som vanligvis går og banner og skjeller ut kompisen Mikkel. Han blir plutselig da veldig sympatisk overfor Tore. Du Tore, en ting er sikkert. Nå skal vi faen meg finne ut av hva problemet er, ok? Når vi har funnet ut av det, så skal jeg sørge for at vi skal ha en gigafest, drikke oss dritings, finne noen skikkelig fitteskjæringer med masse klamydia og gonorré og AIDS og alt det der. Så kan du knulle dem gul og blå, så får du noe annet å tenke på, vet du. Da ordner det seg. Så de drar opp til hytta, og hva tror du skjer? Tore stikker av med bilen, og Mikkel og Emil blir igjen på denne hytta hvor det er en spøkelsesbaby og en stein som hjemsøker stedet. Altså det er en stein som er det store trusselen her i filmen. Oi, så farlig. Kan steinen kanskje fly og treffe meg i hodet, hæ? Denne her historien kunne blitt fortalt på 20 minutter, men de bruker, hvor mye er det? 77 minutter på å fortelle det her, og det er ganske så... Det er ganske så... for mye tid, rett og slett. Ja, altså filmen rent stilmessig så ser den faktisk veldig profesjonell ut, og kameraarbeidet er rimelig... Er det noe jeg har lyst til å gi filmen pluss for, så er det rett og slett at den ser jævlig bra ut teknisk sett. Den har den der moderne looken du finner på veldig mange horrorfilmer, typisk er det litt sånn blå filter og... Men så har du igjen det plottet som ikke klarer å veie opp mot det her i det hele tatt, og... Og det er det som skinner gjennom, altså det legger filmen i grus, og så... Det er tydelig at det her er noen... Om jeg ikke tar feil, er de faktisk fra Bærum. Ja.
Nå setter vi ingen i Bærum og Gås. Nå skal vi ikke forhåndsdømme noen her, men jeg får bare inntrykk av litt sånne rike pappagutter med tilgang til bra utstyr, men som dessverre har totalt mangel på kunnskap når det kommer til å skrive et manuskript og skuespill. Altså, skuespillet er... Altså, er litt sånn der... Det er liksom både skuespillet er veldig dårlig... Men, igjen, jeg synes det er det dårlige skuespillet her som på en måte trekker opp filmen. Når jeg har sett filmen, hvor mange ganger har jeg sett den? 3-4 eller noe sånt. Jeg synes det er morsomt. Jeg ler hver gang, men tingen er det. Det er ufrivillig komisk. Det er ufrivillig komisk, og hele filmen er jo lagt opp til å være skikkelig dyster. Den vil liksom skremme deg, men... Det får du ikke. Det går jo ikke når jeg mener at det skumle i filmen er en stein, for faen! Det er steiner, Mikkel, ikke sant? Steiner kan faen meg ikke fucke med oss. Dette er stor trusselen. Altså, Jaws hadde en haj, en svær jævla haj. Fredag den 13. hadde Jason som løper rundt og drepte folk. Her har du en stein. En stein, jeg mener. Fy faen. Det morsom er, han her Emil-karakteren er så jævlig drittsekk. Og han her Mikkel-karakteren er liksom så utrolig underlegen. Og disse er liksom venner. Karakteren spiller ikke på lag i det hele tatt. Du får liksom vanskelig... Lite forståelse for at de her to kan være kompis og... Det virker lite troverdig det hele det her, og... I en skrekkfilm så bør du jo prøve å gjøre litt mer for seg gjort make-up, da. Bare ta en tid... Jeg mener, se på det her, altså, se på coveret her! Her har du da karakteren Tore, sånn han er da fremstilt i enkelte drømmesekvenser, og så... Ok, nå tar vi blod på hendene, og så smører vi det sånn, sånn. Sminker deg hvit i trynet og tar og klasjer på blod i trynet, liksom. Det er liksom ikke veldig for seg gjort, da, for å si det sånn. Ja, sorry, altså, jeg får også bare inntrykk at jeg... Hvorfor han valgte... Han minner om en sånn fransk... Mime med den der stripete skjorta, for at jeg får bare føle sånn at han tok på seg den, for det var en gammel t-skjorta han kunne ødelegge, og det er derfor han har på seg den. Men når de først kommer frem til hytta, liksom, altså... Det er jo da det spennende burde ha skje, og det er en scene der de faktisk nesten klarer å skape litt av denne skrekkstemningen, og det er når de begynner å høre banking utenfor døra, og de begynner å undersøke med vinduet, og det, da begynner de å få fram en viss form for spenning der. Men igjen, så vi som ser igjen blir sittende igjen og tenker, ok, hva er det de har frykt her? Jo, det er en spøkelsesbaby som ikke gjør så mye annet enn å løpe litt rundt, og så åpner de døra, og hva finner de utenfor? En stein! En stein, ja. En stein! Hvor er steinen, Mikkel? Det er jo også tydelig her at de skuespillere de har fått med er venner av regissøren som... Altså, for å være litt fair her, jeg synes han, Martin, det er vel Martin Skarpsmo som spilte av Mikkel, han der med brillene. Han gjorde en ok jobb, selv om karakteren var ganske så irriterende. Han var mest troverdig i hele filmen, men... Altså, Kjetil By Jensen som Emil tok jo kaka, altså dette er nesten... Overspill som holder, for ja, å si det sånn. Ja, det er nesten på nivå med Eric Freeman, altså. Carpet Day! Stort sett mesteparten av denne filmen ble jo lagd med veldig få folk til stede. Ja. Sånn jeg har forstått det, har de vært ofte, ja, maks 3 folk liksom på setet. Så sånn sett skal de ha det, altså det er ikke bare å lage en film. Men... Nei, det er ikke det, og den ser jo alright ut teknisk sett. Teknisk så ser den bra ut. Men det er bare det at det er... Jeg kan ikke skjønne hvordan de har skrevet dette manuset og tenkt, ja, nå kan vi sette i gang med filmen, for det manuset virker som et litt... Første utkast. Veldig lunket første utkast. Men, altså, for all del, Petter Askenes, veldig bra teknisk, innholdsmessig, ikke fullt så bra. Ikke fullt så bra, rett og slett dårlig, ja. Innholdsmessig, dårlig, teknisk, ja, bra, bra teknisk. Så jeg håper han fortsetter bak kamera, men ikke på manusiden, altså. Så, nei, hva skal vi gi det her i karakter? Varden, 2 av 10. To av ti. Det er dårlig. Det er ikke bra i det hele tatt. Hans nøkkastein.